Sånn. Yes. Ja, nei, men da setter vi i gang. Vi ønsker velkommen til det her infomøtet for utstillere. Kjempefint å se at så mange kunne delta. Vi har hatt et møte tidligere i dag også, der vi var veldig godt oppmøte, så det vi glad for. Mitt navn Katrine. Jeg utstillerkontakt, også prosjektleder på utdanning og karriere. Jeg har også med meg Kjetil, som ny daglig leder i utdanning og karriere. Og så har vi Anders også, som jobber med utstillere, som noen av dere kanskje kjenner til fra før. Vi tenker å begynne med en liten gjennomgang av utdanningsmessene, litt sånn fra scratch, da det antagelig litt ulik erfaring og kunnskap om messene fra før, blant dere som møtedeltakere i dag. Så skal vi presentere nyhetene vi har for neste års messerunde, og litt om det som blir veien videre for dere utstillere nå utover høsten. Så er det bare å stille spørsmål underveis, enten i chatten eller om dere rekker opp i hand, så skal vi se på dem litt underveis eller til slutt da. Her er da oversikten over hvor utdanningsmessene skal arrangeres neste år. Ja, det altså i 8 byer over hele landet i januar og februar. Størrelsen på hver messe varierer ganske mye utifra størrelsen på byen den arrangeres i. Den største messa jo i Oslo, som skal arrangeres på Nova Spektrum i Lillestrøm i februar. Besøkstallene varierer også ganske mye, fra rundt 1500 besøkende i de små byene, helt til over 13000 i den største messa i Oslo. Noen av messene arrangeres i samarbeid med andre med videregående skoler, som for eksempel den i Sandefjord. Her har vi et veldig godt samarbeid med Sandefjord videregående, som den største videregående skolen i Norge. Her bidrar rådgiverne med å koordinere et veldig stort foredragsprogram som foregår i klasserommene på skolen, samtidig med messer da, som da arrangeres i skolen sin idrettshall. Det innebærer at alle utstillere som deltar der får muligheten til å holde foredrag. Denne kombinasjonen fungerer veldig bra, og messa også veldig godt besøkt. Vi har nylig startet lignende samarbeid med Heimdal videregående skole her i Trondheim. Her skal messa arrangeres i Kolstad Arena den gangen her, altså ikke Trondheim Spektrum. Det er en arena, eller en stor idrettshall, som ligger vegg i vegg med skolen. Her ser vi også på muligheter til et utvidet foredragsprogram i samråd med skolen. Vi ønsker at utdanningsmessa skal være en arena og møteplass for inspirasjon, engasjement og gode samtaler. Her får elevene tilgang til det største utvalget innen utdanning og karriere samlet på ett sted, noe som er helt unikt og som blir verdsatt av besøksskolene. Dere som utstillere på messen får muligheten til å møte en veldig stor målgruppe og snakke med ungdommene ansikt til ansikt før de skal ta det store valget. Her er den personlige samtalen viktig og muligheten til å skape gode relasjoner. Her kan dere formidle viktig informasjon og kanskje også inspirere elevene til å oppdage nye muligheter som de ikke visste om fra før. Erfaringene og den nye kunnskapen som ungdommene tar med seg fra messebesøket deles gjerne med venner og familie i etterkant. Effekten av messebesøket kan derfor også være stor i tida etterpå. Vi ser også gjennom spørreundersøkelsene som vi gjør blant elevene at de setter pris på messebesøket. Flertallet mener at de får informasjon de trenger, og at de vil anbefale messa til andre. Så er det litt om hvem som besøker messa. Vi inviterer alle elever i de videregående skolene og tiendeklassingene fra ungdomsskolene til å besøke utdanningsmessa i sitt fylke. Vi inviterer i tillegg også folkehøgskolene. Invitasjon og påmelding skjer gjennom skolens rådgiver, og vi tilbyr busstransport til messehallen. Vi har som mål om at det skal være et godt overtall besøkende fra videregående, og så mange elever som mulig fra tredjeåret som nå skal velge videreutdanning. Vi inviterer også andre unge voksne til å besøke utdanningsmessene gjennom ulike markedsføringstiltak. Her har vi som mål om å nå ut i større grad til de litt eldre besøksgruppene for neste års messe. Så er det litt om utstillerne. Det er som dere ser mange ulike utstillere som deltar på utdanningsmessene. På årets messe tidligere i år deltok totalt 300 utstillere, men vi har plass til flere enn det.
For neste år prøver vi ut noen nye løsninger for noen av utstillergruppene. For eksempel så kan nå folkehøgskoler delta med mini-stands på felles paviljonger, og det samme kan utenlandske skoler eller universitet. Dette gjør vi for å tilby mer budsjettvennlig deltakelse og for å samle aktører fra samme kategori på en bedre måte. Det kan også føre til at vi får laget aktivitetsområder i forbindelse med disse paviljongene, og da stimulert til mer aktivitet og engasjement blant elever. Jeg kan også nevne at ANSA skal delta med stand, eller de skal da stå i spissen for denne paviljongen fra de utenlandske utstyrene på de største messene, og i tillegg ha faste foredrag om studier i utlandet. Ja, så skal vi presentere litt om det som nyhetene for neste år, og da skal Kjetil få ordet. Ja, takk for det, Katrine. Som Katrine nevnte, så er navnet mitt Kjetil Klemmes Armvoll. Jeg tok over som dagleder i utdanning og karriere på starten av året. Jeg er relativt ny innenfor akkurat den del, men er godt kjent med utdanningsmesser, for jeg har drevet et selskap som har vært utstiller i det konseptet her i ja, bortimot 20 år. Det kjenner jeg relativt godt da, i henhold til det. Men vi har tenkt nå at vi skal bygge litt på det som er det gode med utdanningsmessene, og det er jo nettopp pilarene det vi holder på med, som er den gode samtalen. Møte mellom elev og utdanning og karriereinstitusjoner og tilbydere. Den der samtalen der som er så viktig i forhold til det å kartlegge hva som er mulig, hva slags alternativ som finnes, og hva som er på en måte veien videre for den der målgruppa som vi da har fokus på, som stort sett er unge mellom alderen 16 til ja, par 20 år. Med stor hovedvekt på dem som er videregående elever og 10. klasse elever da, fra ungdomsskolen. Så det vi ønsker å gjøre er å bygge videre på akkurat den biten der med noen nye konsept og videreutvikle det på en måte vi allerede har jobbet med. Og vi ønsker å få med oss dere som utstillere på en måte å tenke litt nytt rundt akkurat den biten der, på hvordan vi også kan gjøre deres opplevelse og suksessrate på deltakelse enda bedre da. Så noen av de tingene som vi inviterer dere til å vurdere og bli med på, det er blant annet workshops. Dere som har vært med før er jo kjent med at vi har et ganske stort foredragsprogram, og det skal jeg komme tilbake til. Men vi ønsker også nå å tilrettelegge for muligheten til å holde workshops for våre utstillere. Der vi kan komme inn og gjøre litt forskjellige typer aktiviteter med elevene. Rett og slett for at vi ønsker å utfordre elevene til å lære og oppleve på en måte hva dere har tilby gjennom flere sanser enn bare det å ha den samtalen. Sant? Men kanskje kan sitte ned, kanskje kan ha en prosjektoppgave, kanskje gjøre et eller annet fysisk på et eller annet område som vi tilrettelegger innenfor halen. Vi har tilrettelagt for innkallelse til og forslag til workshop som vi har sendt ut, og Trine skal si litt mer om det etterpå. I tillegg til det er det noen som har også pitchet ideen om å ta med masterclasses, altså man foredrar om et eller annet spesifikt fagområde, ikke en sånn helhetlig, men en eller annen konkret aktivitet. Og det kan jo være så mangt, ulike typer ting som man gjør. Og det kan være en person som har et veldig snevert område som gir interesse for studentene. Jeg kan gi et eksempel som jeg har gjort i tidligere virke, det er å gjøre det som kalles for elevated theory, altså metoden om å pitche enten en film eller en tv-serie i den tida det tar fra at han heiser fra første til tiende etasje. Så hvis du da har klart å gjennomføre det og pitche en idé og fått med personene med på den tanken om hva du prøver å pitche i løpet av den tidsperioden, så har du på en måte mistet det. Så det å kjøre noen sånne type ting har vi også tro på en måte kan være av interesse da. Ellers så prøver vi å da skape noen områder inn i selve hallen for enkeltutstillere. Spesielt i denne sammenhengen her så ser vi på å ta med folkehøyskolene, kanskje fagskolene etter hvert, litt sånn variant rundt her. Det vi kartlegger og plotter dem sammen for å gi dem enkeltområder hvor vi kan skape aktivitet, der de kan presentere seg selv på en litt annen måte enn de gjør bare på stand. I tillegg til det, så prøver vi også å vurdere hvorvidt på en måte messene går litt sånn bort fra det å bare være en sånn
geografisk allokering, altså den skolen tilhører det området og den geografiske adskillelsen i henhold til det, til å tenke litt mer fag, altså bryte opp messa i forhold til de ulike fagretningene som finnes i henhold til det, og forhåpentligvis da kanskje kan få litt mer tyngde på det faglige sett. Det vet vi ikke helt hvordan det vil være enda, men det er ting som vi har tanker om hvordan vi skal da videreutvikle på veien videre. Det kan være da institutt fra universitet- og høyskolesektoren, det kan være fagorganiseringer, det kan være interesseorganisasjoner som har spesielle interesser både for rekruttering og for medlemsmessene sine innenfor enkelte fagretninger, da, som vi kan pitche sammen slik at elevene får en større og bedre og bredere forståelse av hva det enkelte faget. Det har vært mye fokus på, på en måte, institusjon, og det er kjempebra, det skal vi fortsette med, men vi ønsker også på en måte underbygge litt av det faglige aspektet ved det. Da. I tillegg til den så kommer det noen nye endringer på nettsiden som gjør at vi ønsker å framheve utstillerne oss på en litt bedre måte enn det vi har gjort før. Vi har et utstillerkort nå som kommer til å komme ut på nettsiden som vil være tilgjengelig. Så i det sekundet man melder seg på, så vil vi også begynne å presentere dere ut på nettsiden våre som er hyppig brukt og som er mange elever innom. Spesielt når det leder opp mot utdanningsmessene naturlig nok, men sånn at de vil få informasjon om hvem dere er. Det vi innbyder dere til å komme inn og fortelle oss litt om hva er det dere på en måte er på jakt etter, hvem er dere, og hva er det på en måte dere formidler til denne bruksgruppa. Katrine kan flippe neste side, så kan dere se litt om hvordan det ser ut. Det er på en måte et sånn konseptskisse som kommer til å komme ut på nettsiden nå etter hvert, og da kan man som elev og som rådgiver for så vidt selektere litt på ulike typer nivå på nettet, og så ser man det som er tilgjengelig og på en måte få litt mer informasjon om det. Sant? Det kan være at det er enkelt elementer som har behov, noen som har behov for å fremheve seg litt ekstra i forbindelse med å si litt mer tydelig hva er det vi på en måte ønsker å kommunisere til markedet i henhold til det. Så får vi den muligheten nå. I tillegg til det så kommer også messekartet til å bli interaktivt digitalisert og ligge ut på nettsiden etter hvert med tilsvarende type oppsett med presentasjon av hver enkelt tilbyder i henhold til, slik at det vil være tilgjengelig på et langt tidligere tidspunkt for våre besøkende, slik at de kan forberede seg innen det inn mot et messebesøk. Slik vil det på en måte settvis se ut. Vi prøver å holde det sånn relativt rent. Vi kunne lagt det både videoer og bilder og alt mulig rart på sånne type presentasjoner. Der. Men erfaringer som vi har, som ja, i tidligere år så hadde vi vært rundt 300 forskjellige utstillere. Det sier seg litt selv at alle der vil ha litt, ikke alle der har like god kapasitet til å drive og følge med dette. De har mange andre oppgaver, det er mange andre aktører som innen de jobber med veldig mye forskjellige typer markedsrelaterte tiltak. Så vi på en måte ønsker å gjøre det så enkelt som mulig med en enkel tekst, en enkelt ingress og kontaktdetaljer i tillegg til en eventuelt logo som skal på den biten der. Skulle det nå være at vi ikke klarer å få inn all informasjon fra utstillerne på den biten, så kommer vi til å begynne å legge ut litt informasjon. Det er ganske fortløpende basert på hva som står på nettsiden til den enkelte. Så har vi mulighet til å editere det etterkant, men vi ønsker å legge ut den informasjonen fortløpende uansett. Da. Så den kommunikasjonen vi vil ha med alle dere som er da, utstillere rundt akkurat den biten der. Og målet her er jo selvfølgelig at vi skal skape litt mer engasjement på forhånd, sånn at vi skal få fortelt enda klarere og tydeligere hvem som er til stede, slik at de som kommer er enda mer forberedt på hvem de møter. Og kanskje forberedt med litt spørsmål, kanskje tenkt litt gjennom hvem de kommer til å møte, slik at de kan forberede seg litt i henhold til akkurat den biten der. Skal vi ta neste? Som nevnt så har vi jo en lang rekke faste foredrag, og det kommer vi til å fortsette med, selv om vi nå åpner for muligheten til både workshops og masterclasses og den type ting, så vil vi fortsatt ha en del faste foredrag som vi har innarbeidet gjennom mange år. Vi har hatt fokus på å ta med fremtidens arbeidsmarked. Det er stort sett NAV som har stått for i sammenheng med NAV, at de har kommet til å fortalt litt om de behovene som er rundt omkring i Norge. Så har vi fått litt tilbakemeldinger fra på en måte, skolene om at de gjerne ønsker litt mer aktivitet rundt det lokale, knyttet mot det. Slik at vi har nå vært i dialog med næringslivsforeningene rundt omkring de ulike byene, og det er det positive tilbakemeldingen om at de også ønsker å kunne komme inn der og fortelle litt om
lokale behov. Hva har det lokale arbeidsmarkedet behov for? Sånn, som eksempel så hadde en samtale med dem i Kristiansand forleden dag, og der det blant annet en stor batteripark som driver og bygges, og datacenter som skal inn der på en måte i forbindelse med, og noen sånn veldig sånn klare, tydelige elementer i forhold til hva slags type rekruttering som er nødvendig, hva slags type arbeidskraft som er nødvendig akkurat der. Så har vi store sykehus på en måte som kommer inn og har sine behov i henhold til det. Så det er et stort mangfold av ulike typer ting der som vi prøver å både se på et nasjonalt perspektiv, men også på et lokalt perspektiv da. Vi har i tillegg til det faste foredrag nå og skal ha om det om universitetsutdanning i Norge. Kan være at vi endrer litt sånn innholdsmessig og innfallsvinkel på det, enn å bare snakke sånn generelt om TAM universitetsutdanning. Vi har en tanke om å kjøre en sånn fast runde på TAM med overgangen fra videregående til høyere utdanning, og hva det innebærer fra et studentperspektiv. Og der har vi da en ferdig uteksaminert student som har noen tanker og ideer om det, som tror kommer til å bli et veldig sånn dyktig og fint tilskudd til å kunne fortelle litt om elevmassene om akkurat den biten der. For det kan være en ganske stor overgang, bare både det å flytte på seg selv selvfølgelig, men også den der opplevelsen av det å skal være i en setting hvor ting er veldig annerledes enn hva det var på videregående. Hvor kravene er veldig annerledes, hvor synligheten er veldig annerledes og sånne type ting. Og det trenger ikke gjelds både bare høyskole og universitet, men det kan gjelds i aller høyeste grad andre typer aktiviteter fra fagskole og andre typer ting da. Vi kommer til å gi liksom generelt sånn informasjon om ta med utdanning uansett i tillegg inni den biten der, men det kommer til å bli sannsynligvis hovedfokuset da. ANSA er med på hele utdanningsrunden, for de som ikke vet det, så er det The Association of Norwegian Students Abroad, som er en statssubsidiert organisasjon for å gi informasjon om studier i utlandet. De vil nå være med, og de vil ha egne presentasjoner på absolutt alle messene. De vil ha et eget foredragsområde inn i hallen på de fire største messene, med Trondheim, Stavanger, Bergen og Oslo, og så vil de holde vanlige foredrag i foredragsrommene hos på de andre messene. Forsvaret vil også være med, de er en viktig bidragsyter. Mange av kommende elever er inne der, snakker mye om fagskoleutdanningen sin der og høyskoleutdanningen som eksisterer der, tilhører selvfølgelig om forsvaret generelt sett. Fagskolene er viktige, det har vært et stor vekst de siste årene på en måte, og behovet for personer fra fagskolesektoren og yrkesfag er stort i Norge, slik at det har vi også fokus på. Folkehøyskolene er inn med både sitt hovedkontor på en måte, med informasjonskontor, samt stor rekke av folkehøyskolene selv som er der, naturlig nok. Lånekassen har vi alltid fokus på, studiestøtten, strukturen rundt det, slik at elevene har muligheten til å få litt informasjon om hvordan de står i henhold til en biten der. Vi har hatt fokus på det med studentøkonomi, har vel hatt litt dialoger med litt sånn DNB og litt sånn andre faktorer inni der som kan komme inn der og si litt om hvordan man skal forholde seg til det med studentøkonomi. Og så har vi andre tematikker da, som vi har nevnt om her, på en måte sånn som politi og helse, sykehus og lærlinger, kommuner, diverse sånne type ting som vi ønsker å ha inn der. Foredragsprogrammet kan være litt annerledes, ulikt fra by til by. Det er jo litt sånn avhengig av hva på en måte som er tilgjengelig av ressurser og hva som er ønskelig fra lokale skoler og sånne type ting å ha inn i et sånt program da. Men vi jobber kontinuerlig med akkurat den type ting. Litt av poenget med alt det her nå er jo på en måte å innkalle dere inn her, det er jo på en måte å fortelle at bli med på den prosessen da. Tenk litt annerledes. Hvordan kan dere være med å gjøre det? Hvordan kan vi hjelpe dere med at opplevelsen med å være på messe blir enda mer suksessfullt? At dere lykkes mer i henhold til det perspektivet dere har, enten det kortsiktig rekruttering, om det er langsiktig rekruttering, om det er elementer i forbindelse med som går på bare brandinga, og det er på en måte bare det som er utgangspunktet. Uavhengig hva det er for noe, så har vi gjerne en dialog om akkurat den type ting, og hvordan vi da kan tilrettelegge og hjelpe dere å jobbe med akkurat den type ting da. Det kommer inn noen spørsmål her, Kjetil. Ja. Fortsett. Gunn-Britt Grøvan lurer på hva med bachelorutdanningene og muligheter en slik utdanning gir i kommunehelsetjenesten. Vil du utdype det spørsmålet litt, Gunn-Britt? Ja. Ja, det kan jeg fint gjøre. Jeg ser at dere rister opp, ja, at det er foredragfast tema fra universitet, sant? Men ja. Da er det jo dog ikke tatt med bachelorutdanningene på høyskolene her, ser jeg. Men under andre tema kan man jo si at jo, her kommer det inn.
Men der nevner dere muligheter innen helse slash sykehus. Og så bare nevner dere lærling i kommunen. Men bachelorutdannede har jo store muligheter i kommunehelsetjenestene også. Så lurer litt på akkurat hvordan man får dekket inn det også da. Så henger det litt sammen med neste spørsmål som jeg også har satt i chatten her. Ja, altså, alle disse elementene henger litt sammen med hvem som utstiller, selvfølgelig. Det kan jo variere fra messe til messe. Det er litt avhengig av hva slags kompetanse som er der i forbindelse med det. Så vi ønsker jo på en måte tilrettelegget så godt innhold som er rolig mulig for de besøkende. Så akkurat nå så jobber vi med å på en måte blottlegge alt annet. Tenker ikke så mye på struktur rundt det i forhold til antall utstillere og varianter rundt det. Men det er viktig for oss å få en gode utstillere som gir godt grunnlag for elevene. Som gjør at også de går tilbake til sine skoler og sier at dette har stor verdi for oss. At vi klarer å bruke de utstillerne på best mulig måte. Så mye av det som har vært faste foredrag er jo basert på mange av de større, store temaene som det har vist interesse gjennom alle publikumsundersøkelser og rådgiverundersøkelser opp gjennom de siste 15-20 år, på en måte. Men det betyr ikke at det ikke endrer seg. At da, høyskolebiten er jo på en måte inkorporert, det er bare en språklig ting der vi har sagt universitetsutdanning, da. Men det er jo inkorporeret på en måte universitet og høyskoleutdanning, da. Og så er det et spørsmål til. Vil utstillere få oversikt i forkant av messen over hvilke skoler som kommer? Mange som lurer på det. Ja, skoler har vi ikke gått ut med, for det har ikke skolen selv ønsket at vi skal gjøre. Men så det må vi på en måte forholde oss litt lojalt til. Men det vi har sagt hele veien er at vi har en utgangspunkt om at vi inviterer jo alle skolene som er i en geografisk region. Og hva det betyr, det kan være stor forskjell på. Fordi at det er klart, i Nord-Norge så opplever de gjerne at de kjører buss i fritid med en vei for å komme. Mens i Sør-Norge så er det å sitte buss en time for langt, på en måte, sant? Så det er veldig stor variasjon på hva de opplever som geografisk nært og ikke, da. Men vi inviterer jo alle som er i det fylket til å komme, og det betyr alle videregående skoler, alle folkehøyskoler og tiendeklassene som er rundt omkring i henhold til det. Og da, stort sett så ser vi at vi har en sånn 2/3-splitt, så 2/3 er videregående elever, med et stor hovedvekt på avgangselever fra videregående, og så er det 1/3 er på en måte da ungdomsskoleelever. Men det varierer litt fra messe til messe. Men det er stort sett, hvis vi har en sånn tommefingerregel, så kan vi tenke at det er det på en måte som er grunnlaget, da. Så har vi tidligere så har vi hatt besøk også, strukturert besøk fra forsvaret og sånn. Men da var mer den gangen bak i tiden da det var kveldsåpent, og de kunne komme utenfor den tiden. Nå er det mindre av den type ting, da. Så det er... Jeg vet ikke om det svarer helt på spørsmålet, men det er det som er utgangspunktet. Og vi har jo folk som jobber strukturert kun mot de besøkende, og hjelper til med bussing og sånn i henhold til det. Vi har en bussordning som gjør at skolene kan få subsidiert å komme til messene, slik at vi jobber jo veldig strukturert med akkurat den biten der, og har veldig god dialog med dem. Vi er hovedsamarbeidspartner og hovedsponsor til Rådgiverforum Norge, og har nettopp vært der og snakket med dem, og hatt på landskurset deres forrige uke i Trondheim, og føler at vi har en god dialog der, da, på en måte klarer å dekke de behovene som er. Men det er klart at når jeg sa så mange foredrag og alt sånne elementer rundt det, setter vi en sal og spør 100 mennesker, så vil 100 mennesker ha 100 forskjellige svar. Så vi må på en måte prøve å tilpasse oss på en måte litt sånn mengder. Det vil alltid være ting som kunne passe inn og ikke passe inn like godt og sånn, et cetera. Så vi ønsker jo på en måte å være i en dialog der vi snakker med dere for å finne ut hvordan kan vi på en måte best lykkes å få frem deres behov der, da. Som sagt, enten om det er rekrutteringsbiten eller om det er på en måte litt lengre sikt brandingbiten eller hvordan det på en måte måtte være, så tar vi den samtalen for å sjekke hva er det vi kan gjøre i fellesskap for at dere skal lykkes best mulig. Det er jo et grunnleggende mål for oss at dere lykkes, for da lykkes jo elevene på en måte på mange måter, for da er vi må truffe riktig med at dere er der i henhold til det. Vi tar neste slide, Katrine. Det er ikke noen flere spørsmål der. Så er det litt sånn type ting. Hvorfor man skal delta på messen. Det er alltid veldig vanskelige ting å svare på. For hvorfor skal man gjøre tak kontra andre ting, og et cetera, et cetera. Men jeg mener jo bestemt at det er viktig da, med ansikt-til-ansikt-møter. Jeg mener at det er viktig med fysiske møter, jeg mener at det er viktig med å ha gode samtaler med elevene, jeg mener at det er viktig at vi gir dem muligheten til å treffe et mangfold av ulike tilbud også, og ikke bare et veldig sånn snevert selektert tilbud på en måte. Vi ønsker å være
bred. Vi ønsker å tilby massene på en måte det meste og samle mye god kompetanse under et tak, slik at de har muligheten til å få det svar på mange av sine spørsmål i løpet av de timene hvor de på et messe. Da. Så det, den der ansikt til ansikt, den der kommunikasjonen, det på en måte den støtte, det viktigste elementet i forhold til hva vi gjør da. Og det jo den der bredden blant elevene som nødvendigvis vi klarer å få til, som vi synes viktig i henhold til det. Og det den der relasjonsskapningen som skjer, og det ofte sånn, jeg vet ikke hvor mange som så på den serien som gikk på NRK, der de alle som kjenner de som skulle reise ut i verden og møte en total ukjent person og skulle komme frem til en kjent en. Og litt sånn det jo her også, at hvert enkelt møte du har, det skaper flere møter. Så det en sånn relasjonsbygging utover den enkeltmenneskene som vi møter. Vi samler en plass mellom 45 000 og 50 000 elever, sant, rundt på de 8 messene. Men det klart at det mange flere møter ut herifra, for de har venner, de i idrettslag, de på kulturscenen, de å snakke med andre på skolen som ikke var til stede, de snakker med andre på andre skoler som kanskje ikke var til stede, de har et stort nettverk, og det her sprer seg rundt omkring, og det det vi ser da, i henhold til at, som litt annerledes i det der fysiske møtet kontra mange av de digitale møtene, at de snakker mye mer, det mye mer aktivitet, og her kommer de med en buss inn, og så har de en busstur tilbake hvor det skapes en del virkninger i forbindelse med også det da, i de aller fleste tilfellene. Noen skoler ligger veldig tett på, men de aller fleste kommer jo med bussing inn til seg elementene her da. Utover det så er det selvfølgelig de tingene som er naturlige for dere å tenke på. Profilering, branding, møte så mange mennesker på en måte. Det er en veldig god arena å treffe studenter på. Det vet jeg av erfaring. Vi modellerte mye av vår drift i den tidligere bransjen som jeg jobbet i, med rekruttering fra messene, og lyktes veldig, veldig godt med det. Rekrutteringen er jo generelt sett for de aller, aller fleste ganske viktig, i hvert fall nå når det mye spørsmål om økonomi, budsjett og sånne type ting, så må det lykkes. Og vi er opptatt av at dere skal lykkes til syvende og sist. Vi snakker jo mye om det at vi ønsker egentlig ikke å drive og mase på dere og dere skal melde dere på. Vi ønsker at det skal være så effektivt at dere melder dere på uten at vi sier noe som helst. På en måte det må være en målsetning, så vi ønsker jo på en måte å tilrettelegge for at dere skal lykkes igjen til det, og da må vi snakke sammen. Da må vi høre hva slags behov dere har, da må vi prøve å gjøre tilpasninger som er viktig for hver enkelt. Enkelt en av dere på en måte i henhold til det. Og så er det selvfølgelig det at det er et stort nettverk av tilbydere som er til stede på seriemessene her. Og der ser vi at det er mange som kommer i kontakt med hverandre, begynner å tenke hvordan kan vi jobbe sammen, hvordan kan vi dra nytte av hverandre, hvordan kan vi lære av hverandre. Så den nettverksbyggingen der som skjer når man er på stand dagen før når man rigger opp og alt sånne type ting, det ser vi et stor verdi av det. Vi har fått inn et nytt spørsmål her, om det vil bli mulig å distribuere, tilgjengeliggjøre informasjonsmateriale, for eksempel digitale brosjyrer, til rådgivere og elever i etterkant av messen. Det jo noe vi ikke har gjort, og det vil nok heller ikke bli mulig, som jeg ser det i hvert fall. Nej, alltså stora utmaningar med det är att det är väldigt många som vill det då och visst vi skulle gjort det med kanal så över då blir det en sån overflow av information till den här gruppen som gör det väldigt vanskligt. När det gäller studenterna så är det slik att vi har ju ett digitalt leads-registreringssystem. Så alla registrerar sig för att komma in och vi har ett system där de kan få en egen app och de kan scanna. De besöker dere. Og når de har gjort det, så er de på en måte klar for å motta informasjon fra dere, så dem som dere da skanner inn i der, kan dere dele informasjon til, naturlig nok. Kontaktetallantallet, skolene som er der, de er nå i utgangspunktet offentlig tilgjengelige, for det står jo navn og e-postadressen på nettsiden, så det er mulig for hver enkelt å gjøre det, men vi kommer ikke til å distribuere det via våre kanaler, rett og slett fordi at vi ønsker å spare rådgiverne fra akkurat den biten, for da får det en sånn negativ bieffekt ved at vi pusher for mye i den retningen der da. Selv om jeg skjønner utgangspunktet, og det skulle vi gjerne ha gjort, men jeg tror at det på en måte blir negativt da, når det blir for mange. Hvis vi i tilfellet skulle ha sendt ut informasjon om 300 utstillere til alle rådgivere av landet over i etterkant, så tror jeg det blir litt vel mye for dem å ta innover seg på en måte, rett og slett. Håper det besvart spørsmålet, Maria. Ja, jeg hadde tenkt mer på å publisere på deres side, på våres nettside, hvis det var det du mener. Vi tilbyr muligheter til å booke eller bestille annonsering i form av artikkel eller annonseplass på nyhetsbrev som vi sender til denne målgruppa.
Og da vil også artikkel eller annonsen bli publisert på nettsiden. Så der kan vi sende ut litt mer info om etterpå, eller jeg kan sende spesielt til deg, Maria, hvis du vil vite litt mer om det. Og så blir det jo tillegg på at dere alle blir synlige med utstillere kort, da. Også i forkant av messen, der dere får lenke til egen nettside og kontaktinformasjon og sånne ting, så dere får jo muligheten til å profilere dere via våres nettside på flere måter, egentlig. Så håper det høres greit ut. Da tror jeg vi går litt videre. Ja, da det litt veien videre. Skal vi se. Ja, påmeldingsfristen for å bestille seg stand på utdanningsmessene er 1. november. Og så har vi jo snakket om her med workshop og masterclasses. Der har vi jo sendt ut informasjon til påmeldte utstillere tidligere og satt den første fristen 1. oktober. Vi har fått inn en god del gode søknader og fine forslag der allerede, men vi ønsker jo at flere sender inn sine bidrag eller sine forslag. Så her vil det være mulig å sende inn det videre utover i oktober, gjerne så fort som mulig. Og for dere utstillere som skal være med på messa i Sandefjord, så vil dere også få informasjon om påmelding til det foredragsprogrammet der, for der får jo alle utstillere muligheten til å ha foredrag, hvis dere vil det. Det kommer også i løpet av oktober, og eventuelt om det blir utvidet sånn foredragsmuligheter på de andre messene, så skal vi gi beskjed om det. Så vil jo informasjon om å bestille standutstyr og tjenester også komme nå i oktober. Det vil komme fra messeselskapet, så det blir servicepersonell der som dere skal forholde dere til når det gjelder utstyr og tjenester og transporttjenester og så videre. Det også dem som vil drifte utstyrerservice og den biten der på selve messene. Også det med å levere ut lunsjbestilling, for eksempel, hvis dere bestiller det, så er det dem som skal utføre det, og dere vil få informasjon fra dem om det da. Det var egentlig det vi hadde, så da tar vi gjerne imot flere spørsmål hvis det noen som har noe. Det bare å rope ut eller bruke chatten eller hva dere vil. Du kan si en siste ting her, så det som er målet vårt, det er å på en måte skape mye mer interaksjon på veien videre, så det hjelper dere som utstillere å skape mer interaksjon, fordi at det kan ofte være litt vanskelig på en måte å finne de rette folkene til å stå på stand og skape denne interessen på en måte. Du kan ha et kjempegodt budskap, men så må du ha de rette menneskene som er der, og av og til så kan det være litt vanskelig, noen er flinkere til en ting enn andre type ting, så nå ønsker vi å skape flere avenyer hvor det er mulig for dere å interagere med studentene på ulike typer felt, slik som via workshops da, og andre typer seminarer og varianter rundt det. Slik at vi ønsker oss å jobbe tett med dere i forbindelse med akkurat denne, selv for at det vil liksom bare bli en sånn standardisert vei videre, så ønsker vi på en måte å tilpasse oss lokalt og finne ut hvordan vi kan jobbe med enkeltutstillere for å bedre tilpasse det behovet som er der i henhold til akkurat det. Så vi oppfordrer dere til å bruke den muligheten, ta kontakt med oss, være i dialog, så kan vi på en måte til sammen gjøre ta et veldig godt arrangement da. Da kom det et spørsmål til likevel her, fra Daniel. Var det en app som skulle brukes og skannes rundt på våre stener? Dere nevnte noe om en slags egen app. Er det noe vi også kan laste ned? Da er det jo den digitale leads-registreringen du mener, tenker jeg. Det er en funksjon da, som man kan bestille i forbindelse med at man bestiller seg standutstyr og tjenester, som jeg nevnte nå nettopp. Det vil jo skje i et eget bestillingsskjema. Og etter man har gjort det, så får man instruksjoner om hvordan man skal bruke det her systemet. Det er en innlogging til et program på nett. Det er ikke akkurat en app, men det blir jo at det ligner på en app. Som gir dere da muligheten til å skanne, altså bruke egen mobiltelefon til å skanne QR-koden som elevene har på sin mobiltelefon. Det er da billetten deres til messa. Og i den QR-koden så ligger jo da kontaktinformasjonen til elevene, det vil si navn og e-postadresse, og så står det vel også hvilken skole og sånt de kommer fra. Og da vil man også finne det inn på mobiltelefonen der man logger inn, vil man også kunne finne oversikt over dem som man har skannet. Da må man jo selvfølgelig få be om lov til det først, om det er greit for eleven at man gjør det.
Og så får man da den kontaktinformasjonen som man kan bruke etter, i etterkant til å følge opp. Til, sånn som Kjetil sa, send mer informasjon, send dem nyhetsbrev, eller følge opp individuelt med hver enkelt elev da, rundt det å for eksempel søke seg inn på deres skole. Håper jeg har forklart så klart det spørsmålet, Daniel. Bra. Yes, det bare å si fra hvis det var noen flere som hadde noen spørsmål. Så vi jo tilgjengelig for å avtale møter eller en prat med dere individuelt til Teams, hvis dere ønsker det, for å snakke mer om hvordan dere eventuelt kan bidra til å være med på noen workshop eller masterclass eller andre typer aktiviteter sånn på messene, så må dere bare si fra, så kan vi avtale noe, en prat om det. Hvis dere vil det, så håper vi at flere av dere ønsker å bidra der og sende oss noen forslag. Det blir bra. Yes. Hvis det ikke var noe mer da, så skal jeg avslutte opptaket her, og så kan jeg sende dere både presentasjonen her og opptaket etter møtet nå. Og så håper jeg vi høres igjen ganske snart. Da tror jeg vi sier takk for deltakelsen. Og ha en fin dag videre. Ha det bra! Ha det!